Forestill deg. Et samfunn som slipper enorme mengder forurensning ut i atmosfæra daglig, og som har basert hele sin økonomi på fossilt brennstoff. Et samfunn som står for 2% av utslippene på verdensbasis, men allikevel tar seg råd til verdens høyeste levestandard. Forestill deg samtidig at det samfunnet her har tilgang på teknologi som kan rense forurensninger og hjelpe til å bedre forholdene for kommende generasjoner og stå som et forbilde for resten av verden når det gjelder klimapolitikk. Se nå for deg at de regjerende maktene allikevel ikke vil anvende den teknologien her, men heller bruke gigantiske ressurser på å utarbeide gammel og dyrere teknologi. Før hele prosjektet skrinlegges, og allikevel sier de at det er vellykka. Vanskelig å se for seg noe sånt. Velkommen til Norge. Da president Kennedy sa at amerikanerne skulle lande på månen innen 10 år, hadde ikke amerikanerne vært ute i verdensrommet. De kom til månen innen 10 år. De satte seg mål, og de nådde målene. Vår visjon er at vi innen 7 år skal få på plass den teknologien som gjør det mulig å rense utslipp av klimagasser. Det blir et viktig gjennombrudd for å få ned utslippene i Norge, og når vi lykkes, tror jeg verden vil følge etter. Dette er et stort prosjekt for landet. Det er vår månelanding. Fredrik Hauge er en norsk miljøverner som i mange år har jobbet hardt for bedringen av Norges og verdens klimapolitikk gjennom miljøstiftelsen Bellona. Bellona har siden oppstarten i 1986 anskaffet seg kontorer i både USA, Belgia og Russland, men Hauge selv finner på hovedkontoret i Oslo. Jeg vet jo godt bakgrunnen for dette, og jeg husker også talen godt, for jeg visste hva han skulle si. Bellona begynte å jobbe med CO2-fangst og lagring allerede tilbake i 1993. Da fant vi et dokument fra Statoil som var hemmelig, da, som det sto at CO2-fangst og lagring er en teknologi vi kan ta i bruk hvis drivhuseffekten er virkelig. Og vi ble veldig nysgjerrig. Og det er klart at det har vært en lang vei med diskusjon om CO2-fangst og lagring. Bondevik gikk av i 2000 fordi han ikke fikk flertall for å kreve CO2-fangst og lagring. Det var Stoltenberg som felte han, og sånn sett så var det jo en milepæl at Stoltenberg gikk inn i nyttårstalen og la prestisjen sin inn i dette her og sa at dette skal være vår månelanding. Så jeg var glad den gangen, men jeg var veldig skeptisk til den modellen som var blitt valgt med å gi Statoil så stort ansvar for gjennomføringen av en teknologi som de kanskje ikke, ja, de vil ha den som en opsjon hvis de må. Men de har ikke så veldig lyst til å vise politikerne at dette virker, for da kan det jo bli lovpålagt. Ja, jeg visste ikke at jeg skulle le eller gråte, for altså ble jo lansert som en så kolossalt framskritt og en sånn gigantisk sprang for Norge liksom i klimakampen. Og det var jo nok så åpenbart at dette var en bløff, altså. I Jens Stoltenbergs nyttårstale i 2007 ble altså det såkalte månelandingsprosjektet annonsert. Månelandingsprosjektet gikk ut på at det skulle settes opp et teknologisenter på Mongstad, hvor forskning på karbonfangst og lagring skulle finne sted. Statoil fikk også innvilget byggingen av et gasskraftverk på terminalen, forbeholdt at alle utslipp skulle renses. Innen utgangen av 2013, etter utgifter som ligger i overkant av 2,4 milliarder kroner, var ikke bare månelandingen kansellert og testsenteret nedlagt. Statoils gasskraftverk står fortsatt i drift den dag i dag og går med økonomiske tap, uten at et eneste gram CO2 har blitt renset. Organisasjonen Natur og Ungdom har siden starten vært imot byggingen av gasskraftverket på Mongstad. I 2007 valgte demonstranter å lenke seg fast portene utenfor gasskraftverket, siden det ikke fantes noen klare garantier om at CO2-rensning faktisk skulle ha funnet sted. 13 personer ble pågrepet og kjørt til lensmannskontoret, hvor de ble ilagt bøter på 3000 kroner hver.
De var jo selvsagt misfornøyd med det. Vi mener at sivil ulydighet er en viktig aksjonsform for å vise når noe er galt. Og ettertiden har jo vist hvor galt det var å ikke kreve fullskala rensing fra dag én, men at Statoil fikk lov til å vente med rensingen til lenger ut i løpet. Olje pumpes opp av bakken i så store kvanta at det blir rent upraktisk å måle det i liter, så man anvender heller målenheten fat. Et fat olje tilsvarer i underkant av 160 liter. I 2008 eksporterte Norge 2383 millioner fat olje hver eneste dag. Det tilsvarer i gjennomsnitt 4385 liter med råolje hvert sekund, hver dag, året rundt. Vi er jo en nasjon av petroholikere og gassomane som snarest mulig må på petroholiker-rehab. Vi lever av å selge olje og gass som når vi brenner det. Gasser klodens atmosfære. Vi har inntekten av nesten 2,7% av verdens globale CO2-utslipp som vi altså skal... Vi 5 millioner mennesker skal ha inntekten av, og det er klart at det gir oss et enormt ansvar for å gå foran, være de som tør å ta i bruk teknologier for på den måten å få ned prisen. Fordi etter min mening så er det ikke så veldig mye snakk om å utvikle nye teknologier nødvendigvis, men å få tatt i bruk de teknologiene vi har i stor nok skala til at prisen kommer ned. Og da må de rike landene gå foran, da må de rike menneskene gå foran, ta de tidlige kostnadene, og så blir ting billigere så alle kan ta det i bruk. Imens Gassnova og OED var travelt opptatt med å starte opp testanlegget på Mongstad, hadde et norsk selskap ved navn Sargas allerede klart å fange verdens første CO2. Sargas sin kullbaserte renseteknologi var kapabel til å fange 250 000 tonn for en nettesum av 2,5 milliarder kroner. Den aminbaserte teknologien Statoil satset på derimot kunne ha fanget det dobbelte, men for 25 milliarder kroner. Det virker jo da som om den mest logiske beslutningen ville ha vært å hyre inn Sargas fra start av, i stedet for å sette opp en internasjonal workshop for å komme med en ny løsning. Hva var egentlig tankegangen bak den beslutningen? Så det første var altså at valget falt på Mongstad, det var der det skulle ligge. Fordi man kunne da få tilgjengelig eksosgass, og fordi man også der hadde et rensebehov og pålegg om å rense utslipp fra raffineriet og gasskraftverket. Man inviterte jo da en rekke bedrifter til å delta, og Sargas ble også invitert, men vi ønsket ikke å gå dit, fordi vi syntes at modellen var litt uheldig ved at konkurrentene skulle egentlig være innen samme leiren og forske på morgendagens løsninger. Og det ville omtrent være det samme som om hvis Toyota og Volkswagen og Ford skulle arbeide i samme teltet og utforske sammen morgendagens nye bil. Det har vi ikke noe tro på, så vi valgte å holde oss unna. Det er jo ikke en konkurranse, det er ikke en internasjonal konkurranse, det er en internasjonal dugnad for å nå frem og for å få teknologi inn i et marked som forhåpentligvis blir å bruke fangst og lagring av CO2 som et virkemiddel for å lykkes. Og bak det så ligger det jo også det faktum at uten at vi lykkes med dette her, så blir det usett vanlig vanskelig, for ikke å si umulig, å nå det 2-gradersmålet som vi har forpliktet oss til, både Norge og mange andre land. Så er det ikke overraskende for meg at enkeltprodusenter sier at de har gode løsninger, bedre enn dem vi har drevet på med. Det vil du se innenfor de fleste markedene i verden, at noen sier at de har en løsning som er enda bedre. Jeg ønsker jo Sargas lykke til med å ta sin teknologi frem til markedet, og håper at de får til det. Ja,
Vi kunne jo godt ha gjort bruk av den teknologien allerede på det tidspunkt. Grunnen til at man valgte det og ikke valgte å teste en trykksatt teknologi, det må jo de faglige instansene da, som hadde det siste ordet her inne så for. Vi synes det rart, fordi at vi mener jo at vårt veldig langt mer modent. Vi hadde allerede i 2008 testet vår teknologi i et nedskalert renseanlegg på et kullkraftverk i Stockholm. Denne her fine saken her inneholder CO2. Det det første CO2 som fanget fra et kullkraftverk i verden. Det gjorde vi i 2008. Og resultatene ble sertifisert av Industri for energiteknikk på Kjeller, som jo en velkjent norsk statlig instans med høy troverdighet innenfor disse spørsmålene. Så det klart vi kunne deltatt, vi kunne bygget et laboratorium, men Mongstad-anleggene ikke bygget for å ta hånd om eller å teste ut den type teknologi som vi representerer. Mot utgangen av 2013 ble planen om fullskalarensning av CO2 på Mongstad skrinlagt, angivelig for at prislappen på prosjektet var for høy. I overkant av 7,4 milliarder kroner var allerede brukt, penger som både Jens Stoltenberg og Ola Borten Moe har uttalt at det velbrukte penger. Stoltenberg har til og med sagt at selv om planene lagt ned, så kan det som utrettet på Mongstad betegnes som en månelanding. Men hva det egentlig vi har utrettet? Ja, for det første så det jo sånn at dette en av vår tids aller største utfordringer. Og at vi da setter av ressurser, ganske store ressurser til å prøve å løse den utfordringen, det mener jeg både rimelig og forsvarbart, og sågar nødvendig. Vi kommer ikke noe vei på dette feltet heller hvis vi ikke villige til å satse, ikke villige til å bruke penger på det. Og satt i den konteksten at dette en av vår tids aller største utfordringer, så det tallet du nå har referert, en fullt ut akseptabel ressursbruk, mener jeg. Så det som skjer på Mongstad innenfor fangst og lagring av CO2 definitivt ikke hyllevare. Hadde jo vært det, så hadde jo verken vært bruk for staten for å få det til, eller betydelige statlige bidrag. Da kunne man jo bare tatt i bruk ting som allerede eksistert. Så her kvalifiserer man nye teknologier, tester ut nye teknologier i industriell skala. Og det aller neste av pengene har gått til å bygge verdens største og mest avanserte laboratorium for uttesting av fangst av CO2. Noen ting som jeg helt sikker på at vi trenger mer av fremover, ikke mindre, hvis vi skal klare å gjøre dette tilgjengelig på et globalt marked. Ja, vi skal, når komiteen har gått gjennom nå høringen i kontroll- og konstitusjonskomiteen, så det til min mening åpenbart at det nødt til å peke på en del av de feilene som ble sagt, både fra Stoltenberg og Helge Lund, og også de tre tidligere miljøvernministerne og flere olje- og energiministerne. Og Stoltenberg, han presiserte, for det første så sa han at feil tall, altså han ga egentlig en pris til kontroll- og konstitusjonskomiteen per tonn CO2, som var dobbelt så høy som den reelt er. Han peker da på dette testsenteret, til min mening, og min påstand er at dette testsenteret i 2014, jeg tipper at når vi kommer til november-desember 2014, så det ikke mer aktivitet på testsenteret. Det min standtips. For meg så jo den viktigste lærepengen her, hvordan en organiserer en kommersiell virksomhet, en kommersiell drift som egentlig det her mellom staten og en privat aktør som i praksis Statoil som et børsnotert selskap. Og det en ser av kompleksitet for staten i praksis ved også et departement og skulle forholde seg til ganske tekniske ting. Så neste gang det her gjøres, så vil i hvert fall mitt råd være at den se på selve organiseringen av avtalsstrukturen mellom staten og den som skal gjennomføre jobben. Den 20. september 2013 ble beslutningen om å stenge testanlegget for godt gjort offentlig. Bare 11 dager etter at stortingsvalget ble avholdt. Med tanke på at prosjektet var mye av basisen for Stoltenbergs gjenvelgelse i 2009, kan det da hende at OED med vilje unnlot å offentliggjøre beslutningen før etter stemmene for 2013-valget var kommet inn?
Ola Borten Moe har gjentatte ganger blitt konfrontert med det spørsmålet. Den vurderingen tok regjeringen i forbindelse med statsbudsjettet for 2014, og ble offentliggjort i forbindelse med det. Var det før eller etter valget? Det var i forbindelse med behandlingen av statsbudsjettet for 2014, og det er en dynamisk prosess. Etter gjentatte forsøk på å få tak i Jens Stoltenberg for å spørre om han ville stille opp til intervju i den filmen her, mottok vi denne mailen fra hans kommunikasjonsansvarlig Sindre Fossum Bøyer. Beklager at dette har tatt litt tid, men det travle dager. Vi kan dessverre ikke prioritere dette nå, men lykke til med prosjektet. Kort tid etter vi mottok den mailen, faktisk samme dag, postet NRK P3 det her bildet på Instagram for å vise at Stoltenberg hadde vært i studio for å feire bursdagen til en av programlederne. In short, CCS is a collective term for different technologies that capture, transport, and store CO2 that comes from the burning of fossil fuels. Det sies jo ikke noe galt i den, men det gir seg et inntrykk at den CO2en de fanger der blir deponert. Det er jo ikke tilfellet. Og de klarte da ikke oppgaven å gi verden den teknologien. Sånn at det er klart den ingenting er så selvskrytt, det kommer fra hjertet, men det er ikke alltid sant for det. Og jeg tror vel på en måte at mye kunne vært gjort hvis man hadde vært mindre opptatt i å fortelle hvor forferdelig flink man var. Og så heller konsentrere seg om å gjøre jobben, og det er ganske provoserende. De har brukt mye penger på marketing. Så dette var etter min og manges mening her i fylket et ganske vanvittig prosjekt. Så er det klart at noen er for det fordi det innebærer arbeidsplasser, og i byggefasen særlig så er det en hel del aktivitet rundt det. Men jeg må vel si at totalt sett så har dette vist seg å bli en fiasko. Månelandingsprosjektet er jo en fryktelig fiasko, og gasskraftverket er også det. Det går for halv drift. Går vel egentlig med store tap. Så jeg synes dette er egentlig en ulykke som har rammet fylket, altså. Og jeg har opplevd det som Gassnova flere ganger egentlig også har spurt om hjelp, ropt litt etter hjelp, om politisk instruks og hjelp og backing til å håndtere Statoil. Og det har de aldri fått. Statoil har for mange venner inne i Olje- og energidepartementet som har jobbet i Statoil tidligere, blant annet departementsråden, til at vi får en reell og god saksbehandling. Og det er etter min mening trekk i Mongstad-historien som sannsynligvis kanskje burde vært politianmeldt, nemlig nede denne Gassnova-saken. Men også en form for samrøre mellom departementet og Statoil, som jeg setter svært liten pris på. Så statsministeren har, eller eks-statsministeren, Jens Stoltenberg har sine ord i behold.